Jeg så han bak her med noen ballettdamer, så hvis ikke du har noe å bidra med her, så kanskje du Nei, så... Nei, jeg har gjort mye gærent, jeg kan godt bidra med noe, hvis ja. Du vil. Hva gjør du hvis du skal gjøre noe gærent, da? Nei, jeg ringer på å stikke. Og det såpass, ja. Ja, eller ringer på å ikke stikke. Ok, hva med å ikke ringe på, men stikke? Ok, den tok jeg. Det godt. Fred, Fred!